Hei hei, og velkommen tilbake til en ny vlogg her på kanalen min. Nå er det lenge siden sist. Da er det 28. oktober, og nå er det lenge siden jeg har lagt video. Jeg og Thomas skal en tur til Oslo i dag, for vi skal på RuPaul's Drag Race sin Work the World Tour. Det var en munnfull. Men som dere husker så var jeg på det i fjor. Og jeg skal på det i år igjen. Vi kjøpte jo billetter i desember. Nå slapp jeg å vente to år da. Så som jeg måtte sist. Så det blir veldig, veldig gøy. Thomas er på jobb akkurat nå, så han måtte jobbe noen timer i dag. Så fort han kommer hjem, så skal vi egentlig dra til tog og dra innover til Oslo. Men jeg må jo oppdatere dere på en veldig, veldig stor ting som har skjedd siden sist. Og det er nemlig at jeg og Thomas har blitt forlova! Thomas har rett og slett fridd til meg, og vi skal faktisk gifte oss til neste år. Jeg kan lage en annen video om det, for det er jo ikke det denne videoen her skal handle om, men jeg følte jeg måtte nevne det, for det kommer jo mest sannsynlig til å se ringen i løpet av videoen. Så vi skal gifte oss til neste år faktisk. Vi har jo allerede begynt planleggingen. Vi har forlovet i litt over en måned nå, så vi har forlovet oss i september. Men som sagt, jeg kan lage en egen video om det. Jeg kan lage en egen get ready with me. Hvis dere har noen spørsmål angående bryllupsplanlegging og sånne ting, så kan jeg svare på det. Thomas er på jobb nå. Han er ferdig nå, så han er hjemme om en cirka en halvtime. Når han kommer hjemme, skal vi bare reise til toget og ta toget til Oslo. Og så er det vel egentlig bare å sjekke inn på hotellet og fikse seg. For når vi kommer inn til Oslo, så har vi ikke så fryktelig mange timer før vi skal være på Spektrum. Og jeg bruker jo litt tid på å fikse meg. Jeg har jo fått en nydelig kvise her i anledningen. Det er jo kjempefint. Og jeg gleder meg veldig til i kveld da. Jeg har jo gledet meg snart et år, er det vel? Jeg har jo hatt disse billettene siden desember, så jeg har jo gledet meg ganske lenge. Nå skal jeg slutte å bable. Nå skal jeg bare sitte og vente på Thomas egentlig. Vi har kommet oss frem til Oslo, og vi har akkurat fått sjekket inn på hotellet her i Oslo. Her har vi en ganske fint hotellrom. Jeg tror vi har fått kunst på veggen. Jeg tror det skal være en hund. Eller en bjørn med hatt og briller. Her er i hvert fall rommet. Inn der er badet, det kan jeg vise etterpå. Ja, vi har bare rota. Her er i hvert fall skap og sånt. Ja. Kaffemaskinen. Seng. Veldig stor og fin seng. TV. Ja, PC-en min og veska mi. Jakkene våre. Og utsikt til, ja, rett ned her. Oi, det var kult med noe sånn kunst på dusjen. Enkelt og greit bad. Egentlig ganske fint bad. Ja. Planen nå er i hvert fall at vi skal sette fra oss tingene våre her. Og så gå ut en liten tur og stikke inn til Oslo City. Oi, Thomas har glemt telefonladeren sin hjemme. Så han må kjøpe ny lader. Jeg skal ha et par småting. Og så skal vi kjøpe litt mat, tror jeg. Eller litt sånn småttitt å bare ha her på rommet. Så skal vi tilbake hit, slappe av litt. Eller Thomas skal slappe av, jeg skal begynne å fikse meg. Og så er det dragshow senere. Dørene åpner 6:30, og det er jo da på Oslo Spektrum, som er rett her borte, så det er jo veldig fint. Det var litt derfor vi valgte hotell her også, fordi det lå rett ved, og vi har sovet her en gang før. Det var litt morsomt nå, for vi skulle gå ut fra heisen. Vi er oppe i 9. etasje, og vi skulle gå ut fra heisen for å finne rommet vårt. Og rommet vårt er seriøst rett. Altså, med en gang du kommer ut fra heisen, så ser du rommet vårt, liksom. Men vi gikk rett forbi og begynte å leite i korridoren, og så møtte vi på en vaskedame. Og så lurte hun på om vi trengte hjelp med å finne rommet vårt. Så spurte vi da hvor dette rommet var, og viste romnummeret vårt. Og hun bare, ja, det er rett her borte, jeg skal vise dere. Og så hadde vi da gått forbi rommet vårt. Nå er jeg i heisen, og jeg er på vei ned. Thomas ble hjem på hotellrommet, for han hadde lyst til å like å slappe litt. Han har jo vært på jobb siden ganske tidlig i dag, så han skal ligge og slappe av litt, mens jeg stikker en tur på senteret. Etasje 1. Ja. Det ble litt brå slutt i sted. Fordi
Jeg har jo helt glemt hvor mye folk det er inne på senteret på en lørdag, så jeg fikk ikke filmet noe, fordi det var så sinnssykt mye folk inne på Oslo City. Men jeg fikk handlet det jeg skulle ha. Jeg skal begynne å fikse meg nå. Jeg har ikke sånn kjempegod tid. Så jeg har akkurat tatt meg en dusj. Håret mitt får jeg bare fikse etterpå. Det blir litt enkel sminke. Jeg har tatt med litt sånn diamanter og sånt, som jeg tenkte jeg skulle feste rundt om på øyelokka og sånt. Så det tenker jeg blir fint. Dagslyset er jo på vei ned da, det er jo kjempefint. Det er noe lys her. Jeg vet ikke om det fungerer så bra. Litt enkel øynskyggelook, og så litt diamanter. Blir det bra. Det jeg har tatt med meg er da Anastasia Soft Glam Volume 2. Altså da det lille mini-palettet. Begynner med den rosa fargen der. Så tenker jeg å gå inn med fargen der. Nå har jeg forresten ikke på meg forlovelsesringen da, fordi jeg har dusja. Og da tar jeg den av meg, men jeg har det i en sånn smykkeskrin jeg har med. Så jeg kommer til å ta den på meg igjen etterpå. Den lyse fargen. Jeg får ta brynstusjen min som eyeliner. Men de er fra samme merke, så de er så like. That's a fucking show. We ought to take some notes. Those girls were sickening. Thank you, ladies. Well, hello, everyone. It's nice to be back in Norway. For those of you who are unfamiliar to me in black hair with a bang, hi, my name's Aquaria. I'm the winner of RuPaul's Drag Race Season 10, for those of you who might be a boyfriend or something. And I'm so excited to bring the Work the World Tour back to motherfucking Norway. Yeah! But most importantly, I'm so fucking glad you all are here. So make some noise for yourselves.
har vi kommet tilbake på hotellet, og vi har fått kjøpt oss mat. Jeg sitter og spiser burger. Kjøpt oss makkeren mat. Sminka mi ble jo ganske bra ødelagt under konserten, som dere så. Jeg begynte å grine under sangen til Puffy og Pamela. Den Little Mix-sangen som heter Secret Love Song. Jeg begynte å grine av den. Jeg har aldri grinet av den før, men når de sang den, og jeg holdt på å si, fortalte litt egentlig hva den, hvorfor den ble skrevet og sånt. Aldri tenkt noe over det, men når de fortalte det, da begynte jeg å grine som bare det. Nå er i hvert fall konserten ferdig, og sånn her ble jo da sminka som dere så, men den er jo veldig ødelagt nå. Men ganske fornøyd med de diamantene da. Det ble litt brå slutt på sminkinga i stad, som du sikkert skjønte, for jeg fikk plutselig veldig dårlig tid. Plutselig så var klokka 6:30, og jeg var ikke ferdig, så plutselig så måtte jeg bare forte meg å bli ferdig og komme oss av gårde. Men konserten var, eller showet da, var veldig, veldig bra. Jeg fikk filmet med kamera som dere så, så jeg har filmet masse, masse klipp. Og Else Kåss Furuseth satt rett foran oss. Rett foran oss satt Else Kåss Furuseth. Så vi tok bilde med henne, eller Thomas tok et bilde, og jeg tok et bilde. Så jeg kan sette inn bildet av oss. Hun var kjempehyggelig, og det så ut som hun koste seg veldig under konserten, for å si det sånn. Men det var veldig, veldig bra, og det var kjempegøy. Nå skal vi se på Skal vi danse, det har vi jo ikke fått sett enda. Spise mekkeren mat. Slapp av litt, og så ta kvelden. Og så skal vi jo spise frokost i morgen og ta tog igjen. Jeg kjøpte meg to ting på den merch-standen. Kjøpte meg en plakat, samme som sist gang. Den turnéplakaten, bare at nå er det jo en annen. Og så kjøpte jeg meg en lue, som det står Vanjie på, siden Vanessa Vanjie Matteo er en av mine favoritter, og jeg synes den lua var veldig, veldig kul. Men nå skal vi kose oss, se på Skal vi danse, og spise mat.